Det deg! Hva skal jeg si igjen? Bare les i manus, da! Men jeg har ikke noe! Men Snurken, hvor er manuset til den sangen, da? Ups! Du har vel ikke glemt det? Jeg har en sang! Og en redningsmann! Ja, kjeksen i Zazzamaramdibo, den vater i snø, det kan du tro. Høy til fjells i vind og sno, er kjeksen i Zazzamaramdibo. Gå igjen, kjør på! Ja, for kjeksen i Zazzamaramdibo. Vi pakket her en koffert med sko. Nå drar vi, den er god. Nå drar vi, den er god. Vi pakket her en koffert med sko. Nå drar vi, den er god. Kom igjen, kjør på! Til kjeksen i Zazzamaramdibo. Kan ikke dra, for du har et ærend først. Ja, jeg må en liten tur i banken. Må du en tur i banken? Ja, må du så må du, det er greit. Det er ikke så inderlig leit. Hei, Ariosto. Hvem har lagd den kjeksen egentlig? Å, jeg trodde aldri du skulle spørre. Sir James McNabb fra grevskapet Doe, han lagde kjeksen så kjempegod at alle kom for å se og glo på fjellet i Zazzamaramdibo. Kom igjen! Hurra! Kjør på! Hey! Og til kjeksen i Zazzamaramdibo! Åh, hva er det nå? Det er ikke her! Jeg må bare kjøpe litt gullfiskmat! Men du har ikke gullfisk engang! Nei, men jeg skal få meg en og vil nødig at den skal gå sulten. Er det noen som trenger noe? Kanskje en liten koffeinfri vaniljehasselnøttlatte, lavkremterskel og en sånn liten greyhamkjeks med sjokoladetrekk, ja? Ariosto, hva er det egentlig med denne kjeksen din? Jo, hvis du virkelig vil ha svar. Kjeksen i Zazzamaramdibo ble borte, noe som ingen forsto. Ikke min onkel Bellebo, snurret til kjeksen på bein til to. Ja, kjeksen i Zazzamaramdibo. Kom igjen! Ok! Kjør på! Kjeksen i Zazzamaramdibo. Å, ikke nå igjen, det er dårlig gjort! Men vi trenger et kart. Et hva? Et kart. Et hva? Et kart! Et kart! Se kjeksen i Zazzamaramdibo. Og fryd! Og glede! Jeg tror jeg sølt! Se kjeksen i Zazzamaramdibo! Melisglasur! Hå? Kanskje jeg svingte feil vei? Kjeksen fra... Dome, tilbake til bilen, tilbake til bilen! Vi skynder oss fort, kjør på! Høyt opp til fjells, til vind og sno, til kjeksen i Zazzamaramdibo. Vi er nesten framme, er det ikke topp? Hvem trenger ta en pottestopp? Jeg! Nei! Kjeksen i Zazzamaramdibo, den baser i snø, det kan du tro. Høyt opp fjells, til vind og sno, er kjeksen i Zazzamaramdibo. Og vi vil kalle dette dumme sanger med Ariosto. Slå på neste gang for å høre Snurken si... Jeg har alltid trodd at du var programlederen. Jeg også.